Hei, hei dere, velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg er ute på terrassen igjen, jeg vet du, gå som meg her. Men det som er, jeg tror kanskje det er litt mye vind. Så jeg håper ikke at det er sånn masse tull og tøys her nå. I hvert fall så er vi tilbake igjen her ute. I dag var det litt kaldere enn forrige gang, men altså livet. Det blir liksom, det blir pent da. It's aesthetically pleasing. Jeg har en følelse at det er skikkelig vind, ja altså. Eller vi gjør med det, for den kommer liksom derfra, og det blir jo et helvete i rett og slett. Å gud, å gud, nå trodde jeg heisen, at det var noen som kom opp her med heisen, sånn som sist, eller sånn, det skjedde nesten siste gang også. Uff, det var ja, nesten, det er litt kaldt da, skjønner du. La meg ordne dette her. Kanskje jeg skal stelle meg her nede da. Det går jo hvertfall ikke. Det her går jo ikke, det gjør det jo ikke. Eller gjør det det? Nei, det var ræva lys faktisk, det var jo helt krise. Men det er litt kaldt. Da jeg steller meg der inne, inne der. Det gjør jeg. Herregud, altså det kommer noe nå. Hva tror du de tenker? Gutt, 16, iført, hettegenser og helvete. Da må jeg bare ordne litt her. Jeg har egentlig aldri stått i en video før, jeg orker ikke det. Det synes jeg er slitsomt. Der, nå er vi nydelig. Dere ser dere, you guys, oh my god. Eller kanskje et annet sted. Hadde vært litt bedre, jeg vet ikke. Her, eventuelt. Nå har jeg funnet riktig setup, og det er nydelig. Så når du ser på titlen av videoen her, så skal jeg reagere til my hate comments. Det er jo rett og slett. Som er da, det er jo ikke. Det er jo dritt i det, rett og slett. Ja, som sagt skal jeg reagere til mine hate comments. Jeg finner alle hate kommentarer jeg har fått gjennom dine. Før så slettet jeg det jo. Jeg husker liksom de første månedene hvis du kom hit, jeg ble helt sånn. Hadde jeg orker ikke å ha deg på kanalen min, så jeg rapporterte liksom brukerne fra kanalen min. For jeg bare sa, jeg orker ikke, jeg har ikke ork til dette. En sånn ellers usikker tenåring trenger ikke å høre at den ligner på en jente, liksom, ikke sant? Jeg tror jeg samlet opp en 13-14 kommentarer. Jeg har ikke fått, egentlig får jeg ikke så mye hate. Liksom, jeg har fått veldig lite hate nå i det siste. Sånn fra sommeren liksom. Men før det så var det som sånn, jeg fikk noen små kommentarer her og der da. Men nå har folk lært å oppføre seg, forhåpentligvis. Så ja, vi kan jo bare starte. Jeg har tatt noen kommentarer som er sånn rare kommentarer som jeg ikke skjønner sånn irriterende kommentarer, rett og slett. Så første kommentar er, det står at du lager humorvideoer. Dette er jo langt ifra humor. Og den er fra Master Leon. Ja, jeg utleverer navnet jævla idioter. Fordi, nei du, det kan jeg ikke si, det var ikke meningen. Kan jeg ha hatt en dårlig dag, det kan fortjene. Nei, men jeg bare utleverer navnet for at når du har kommentert på YouTube. Kanalen min, you're gonna die, okay, you're gonna die. Jeg tuller litt nå da, ikke sant? Men altså, det ligger jo ute på en av videoene mine liksom. Alle kan jo grave etter de kommentarene her. Så gjør dere nysgjerrig, skjeler dere en liten sånn tjeneste da, sånn at du slipper å søke opp. Åh, hvem er dette, hvem er dette? Dette er i hvert fall Master Leon. Vet ikke helt hva han. Det er et ekte navn. Og neste kommentar er bare sånn rar kommentar, bare sånn OK, queen. Altså, sånn blir det litt sånn OK, ikke sånn OK. Savage, like actual savage. Neste kommentar er en litt annen kommentar enn sånn åh, jævlig homo, du er stygg. Ikke sant? Det er litt annen kommentar nå, for at nå går det mer på hva jeg spiser og hva jeg får i meg. Liksom, jeg følte meg litt sånn tjukk etter å ha lest den kommentaren her da, kan du se. Det går masse i nachos, jeg vet ikke helt hvordan man staver det. Åh, det som er litt rann, det gøy som jeg kom til å tenke på nå. Vet du hva jeg endte å spise det? Nachos. Det gjorde jeg. Nei, jeg tror det var vel egentlig mer taco. Nå ljuger jeg. Jeg skulle lage nachos, men jeg orket ikke. Så da ble det bare taco, rett og slett. Neste kommentaren fikk jeg på plastvideoen min, som jeg la ut. Rett for sommeren. Sommeren, et eller annet sted rundt der. Og der har jeg fått ganske mange kommentarer, egentlig. Som har vært sånn der... Kanskje du vet det, så er det faktisk plast i ditt og godt å utøve. Og jeg bare... Ja, beklager for at jeg bruker brillene mine. Altså, skal jeg bli blind da, eller? Beklager for at jeg bruker kamera til å filme det her, som det sikkert er plastig. Men altså, hvis ikke jeg hadde filmet, hadde jo ikke den videoen vært ute. Beklager for at jeg bruker Mac'en min til å redigere. Altså... Hæ, tenker jeg. Kommentaren lyder som følger. Ikke for å pirke eller noe, men PC'en er laget av plast, og hvis du hadde stekt egg fordi stekeplader er laget av teflon, og teflon er det plastig. Når du er så jævla dedikert til naturfag og plast og alt, så tenker jeg bare... Ha det! Gå vekk! Gå vekk! Hva hjelper det meg? Sånn, å, tusen hjertelig takk for at du minnte meg på teflon. Jeg hadde helt glemt det, ja. Så gikk helt i glemmeboka. Beklager. Neste kommentar er litt sånn der... Feisty. Har du guttevenner? Og jeg bare ble sånn... Ja, jeg har det. Jeg tror ikke jeg svarte på den, men... Om det er noen som skulle lure, ja, jeg har guttevenner, jo. Neste er på en Heine Mekker-video. Jeg tror jeg lagde... taco. Og da hadde jeg kjøpt meg glutenfri taco-lefser. Og det hadde ikke jeg sett før, det trodde jeg var helt nytt, så jeg sa det i videoen sånn, det har jeg ikke sett før, det tror jeg må være nye eller noe. Så jeg sa bare det på den videoen. For jeg trodde de var
trodde de lefsene var helt nye i butikken, hadde ikke sett de før, så enkelt. Og så er det da Lea Hill som klarer å skrive. Lefsene har vært der i mange år nå, altså den latter-emojin. Hvis det hadde vært liksom uten den latter-emojin, så hadde det ikke virket liksom så snappy liksom. Men en gang den latter-emojin kommer, så er det sånn, da føler jeg det blir sånn der, å herregud, ler av deg, herregud, du er så jævlig dum. Jeg føler den latter-emojin der. Neste kommentar er en sånn jævla idiot-kommentar som jeg blir litt sånn, jenta mi, kan du gi det? Eller gutten min, for så vidt. Henning Jakobsen, hallo. I denne videoen her, husker jeg ikke helt hvilken video det var jeg. Jeg har da sagt en setning som Henning er helt allergisk mot, rett og slett. Og det, den setningen der, holdt jeg på å si. Så han kommenterte rett og slett, holdt jeg på å si. Og jeg bare, habe, holdt jeg på å si. Den neste her er så jævlig frekk. Prøver på en måte å være morsom, eller liksom sånn, prøver å liksom, jeg vet ikke. Det er hvertfall gone fucking. Var det noen som gikk inn i heisen? Jeg håper for all del den heisen går ned over nå. Nei, nei. Hvertfall kommentaren lyder som følger. Jeg snakker så morsomt, er det sånn du snakker vanligvis, eller er det skuespill? Nice video. Så jeg på en måte tror jeg prøvde å være morsom og sånn egentlig. Men var veldig sikker på at det var skuespill da, at jeg snakker sånn. Og det er jo egentlig litt det, men sånn, måten jeg på en måte snakker litt sånn breit, litt sånn vestfolsk, kan du si. For der begynte heisen å gå, ja. Det er rart langt. Og nå er det noen som skal opp, ja. Hvorfor går det heisen opp og ned i 30 etasje hver gang? Spøkelser eller vanlighet. Den liksom, typ Vestfold-dialekt da, er jo på en måte, jeg har jo på en måte gjort den. Nå er det sikkert noen som kommer til å skrive på en måte, fordi jeg sa på en måte tre ganger på rad. Jeg gjør den jo på en måte litt til, og jeg kjører den jo litt overkill, kan du se. Så ja, det er jo litt skuespill, men samtidig så snakker jeg egentlig ganske bra, men da som jeg flyttet til Oslo, så har jeg begynt å snakke mye penere. Som jeg egentlig liker litt, men jeg vet ikke. Art og nøy. By the way, for noen hater på de brillene her. Og sier sånn, hvorfor har du ikke tatt av klistremerk på de brillene her? Dette er nye briller, fordi jeg klarte å miste brillene mine i badelampa i hytta. Tusen hjertelig. Nei, men altså, jeg klarte det. Og da må jeg ha nye briller, og det er fort som fanden. For jeg hater å gå uten briller. Nummer 1, fordi jeg ser jo ikke. Eller jo, jeg ser jo, men også ser jeg veldig dårlig å bli trøtt og sliten på 0,6. Og nummer 2, fordi jeg bare har blitt så vant til å bruke briller at jeg ikke har det på, så følger jeg meg. Naken, rett og slett. Kanskje det skal være titlen på denne her? Neida, kødder. Hvor var jeg nå? Skal jeg si et eller annet, men så glemte jeg det, så det er ikke så farlig. Neste kommentar. Ja, ja. Glemme at du sier det. Og så har heimedbitchen vært litt sånn, så jeg har vært tilbake og bare, om du er allergisk mot det ordet, så tvinger ingen deg til å se på videoene mine. Og så har jeg gitt tommel opp på meg selv. Queen. That's a real queen. Det er rett og slett et år siden, heldigvis, så kan du på en måte legge skylden på at det er noe på et år siden. Jeg hadde ikke skrevet i dag. Jeg hadde ikke svart på en sånn bitchy kommentar i dag. Bitches, back off. Og samme person på neste her, Fluffy Potato 65, med bilde av en eller annen bestefar som profilbilde. Her har vi spammet litt. Prøv å ikke si liksom. Liksom. Hva ser du på? Hva jeg ser på? Nei, jeg vet ikke, jeg ser vel på det kameraet, gjør jeg ikke det da? Jeg kan vel ikke noe for at jeg skjeler, kan du det da? You know how I feel, why would you say that? Like, you put me in such an uncomfortable situation, like, you know I'm not happy, you know I'm trying to see if it'll work out here, and I know that it's not. Really? Kødder du meg? Herregud. Her Gard har skrevet, hva er dette? Om du ikke hadde klart å være litt mer spesifikk Gard, så hadde det vært overdrett. Og mindre, for da kunne jeg på en måte svart deg på det spørsmålet. Men når du driver, hva er dette? Hva legger du i dette? Eller rep, hva legger du i dette? Svar ned i kommentarfeltet. Neste her. Hun er egentlig, eller han, litt usikker. Det står på en måte bare random name. Og så er det bildet av Norwegian Fjords. Denne personen er egentlig ganske søt. Jeg liker det kommentaren egentlig ganske godt. Jeg disliker. Har ikke noe mot deg. Kan du lage en video hvor du sier is at det er kul? Queen. Ja, la meg dedikere en hel video til å si at Issa, det er kul. La meg gjøre det. Neida. Og så siste kommentar for i dag. Queen, what the fuck, I hate this so much. Den her kommer fra Norges største hater. Ja, for jeg har sett den mennesket her på en eller annen, på ganske mange andre kommentarer, så er jeg egentlig litt sånn beæret for at dette mennesket vet hvem jeg er. For å være helt ærlig, men dette mennesket har skrevet, hva er du? Jeg gir faen, kan jeg smashe deg? Hva er du? Altså, mener han liksom, hvilket kjønn jeg er? For det er faktisk litt trist hvis han ikke ser at jeg er en gutt. Synes du? Oi, sånn, nå ringer pappa her.
Hallo? Han er litt trist hvis han synes jeg ser ut som en jente. Synes du jeg ser veldig ut som en jente? Ok, kanskje litt da, men også gutt. La meg få lov til å være en gutt da. Det var egentlig alt jeg hadde for i dag. Egentlig veldig glad for at jeg ikke har så veldig mange flere hatkommentarer. Og så vil jeg bare si sånn på tampen at hat er ikke kult. Altså, jeg hater egentlig å si det, for jeg føler hele Europa har sagt hat er ikke kult. Men altså, hat er jo bare teit. Når du slenger hat, så viser du bare at du ikke har vokst opp. Du viser at du ikke er moden nok til å holde det inni deg, liksom. At du ikke har lært opp ordentlig til å holde ting som ikke er hyggelig inni deg. For det har man lært helt fra man var liten, at har man ikke noe pent å si, så holder du det inni deg. Det er på en måte known knowledge, kan du si, for de fleste av oss da. Jeg har i hvert fall lært det fra helt da jeg var liten. Jeg vet ikke med dere, men jeg er i hvert fall veldig takknemlig for at jeg får lite hat, at jeg får liksom mye positive tilbakemeldinger og sånn. Fordi jeg tror hat liksom, på en eller annen måte, i en eller annen måte så går det inn på alle. Kanskje man på en måte bare streifer en liten sånn greie med det, men altså, jeg føler det går inn på de fleste liksom. Når noen sier noe, kanskje liksom, spesielt om utseende og sånn, så føler jeg på politisk litt sånn, ja, ok, skal jeg begynne å tenke på det også nå? Skal jeg begynne å tenke på, oi, tenk hvis jeg har store nesebor, altså skal jeg begynne å tenke på det her nå da? Som ikke en usikker ungdom har nok andre insecurities å tenke på. Måte. Men ja, jeg tror denne egentlig ble ganske lang, ja. Jeg liksom sett meg at det kanskje ble 2 minutter, for jeg ikke hadde så mange hatkommentarer, men jeg hadde flere enn jeg trodde. Ja. Neida, men i hvert fall så jeg håper jeg likte denne. Hvis dere gjorde det, så må dere ta en låt. Åh, det er så jævlig mainstream. Og si sånn, jeg håper dere likte denne. Hvis dere gjorde det, så gjerne igjen ta en låt. Abonner på kanalen min, så snakker vi i neste video. Ha det. Skal jeg finne på noe nytt. Jeg er litt sånn kreativ, jeg vet du. Hva skal jeg si da? Håper dere fikk noe ut av denne videoen, noe positivt ut. Og så håper jeg at vi ses i min neste video. Åh, nå ble jeg veldig Celine Karine nå. Her var jeg til henne, det var ikke meningen, beklager for det. Abonner på kanalen min, da blir jeg veldig glad. Og så kan du se mer av dette pene trynet her. Og så snakkes vi i min neste video, som hele YouTube Norge sier. Gjerne, altså, for å være enda mer mainstream, så kan jeg jo si gjerne kommenter i kommentarfeltet om du vil ha en del 2. Gjerne også like hvis du har lyst på en del 2. Gjerne abonner på kanalen min, så jeg vet det, sånn at dere kan ha lyst på en del 2. Men da må dere skrive noe mer hat til meg, da. Neida. Nei, så vi dropper det. Men hvis dere har lyst til å skrive, for jeg så en video i sted, faktisk, av Jonas Bråten, som liksom viste andre YouTuber sine hatkommentarer. Det har vært litt artig å gjøre, så gjerne let me know hvis dere har lyst til å ha det, og så snakkes vi. I neste video. Ha det.